Det første du må tenke på er hva slags vindu du skal ha. Eller rettere sagt, hva slags vindu huset bør ha. Det er mange valg. Skal vinduet åpnes? Og i så fall, hvilken vei? Skal du ha sprosser? Hva slags sprosser? Så må du tenke på hvor på huset vinduene skal være. Er det mot sola? Er det mot fortauet? Mot hagen? Er det mye trafikkstøy og støv? Du må også vurdere U-verdien, som er et spørsmål om energi, økonomi og inneklima. Og det beste tipset jeg kan gi, velg vedlikeholdsfritt. Dette ser ut som et vanlig trevindu, men utsiden har aluminiumsbeslag som kommer i mange ulike farger. Ikke noe skraping og pussing som du ville gjort med det vanlige trevinduet. Og vindusglass er ikke bare glass. Ny teknologi gir mange spennende muligheter og egenskaper. Du kan få varmedempende glass som gir bedre inneklima. Du kan få lyddempende glass hvis du bor i nærheten av en vei. Sikkerhetsglass mot innbrudd og ulykker. Men min favoritt, selvvaskende glass, som ved hjelp av nanoteknologi gjør at skitten vaskes av i regnet. Har du et vindusprosjekt på gang, men hverken kan, vil eller har tid til å gjøre hele jobben selv? Kanskje du ikke engang vet hvor du skal starte? Da har vi løsninger for deg. Vi kan ta hele jobben. Vi kaller det klappet og klart. Vanligvis så starter vi med en befaring av vindusjobben og legger opp en fremdriftsplan. Så gir vi deg et godt tilbud og sørger for at jobben blir gjort. Enklere enn det blir det ikke. La oss hjelpe deg med å ta de riktige vindusvalgene i dag, så slipper du å tenke på dem senere.